Paulus' andre brev til Korinterne, kapittel 3, vers 1 til vers 18. Tjenere for den nye pakt. Begynner vi nå igjen å anbefale oss selv? Eller trenger kanskje vi anbefalingsbrev fra dere eller til dere, slik som visse andre? Nei, dere er selv vår anbefalingsbrev, skrevet i våre hjerter, kjent og lest av alle mennesker. For dere fremtrer som et Kristi brev, blir tilbed våre tjeneste. Det er ikke skrevet med blekk, men med levende Guds ånd. Ikke på tavler av stein, men i menneskers hjerter. Denne overbevisning har vi i Kristus, for Guds ansikt. Ikke slik at vi av oss selv er i stand til dette. Vi kan ikke tenke ut noe som kom det fra oss. Det er Gud som har satt oss i stand til det. Han som gjorde oss til tjenere for en ny pakt som ikke bygger på bokstav, men på ånd. For bokstaven slår ihjel, men ånden gjør levende. Den tjeneste som var foreskrevet med bokstaver hogd i stein, var dødens tjeneste. Likevel var den omgitt av en slik herlighet at israelittene ikke klarte å se på ansiktet til Moses. Så sterk var glansen på det, enda det tok slutt. Hvor mye større herlighet har da ikke åndens tjeneste? For hadde fordømmelsens tjeneste sin herlighet, hvor mye rikere på herlighet må da ikke rettferdighetens tjeneste være? Ja, det som den gang var omgitt av herlighet, har nå helt mistet sin herlighet, for nå er det kommet en herlighet som er så mye, mye større. For hvis det som tok slutt var herlig, hvor mye herligere er da ikke det som består? Da vi altså eier et slikt håp, går vi fram med stor frimodighet. Vi gjør ikke som Moses, som la et slør over ansiktet for at ikke Israels folk skulle se at glansen tok slutt. Men det ble forherdet, for helt til i dag er dette sløret blitt liggende når det leses fra den gamle pakts bøker. Og det blir ikke klart for dem at pakten er opphevet i Kristus. Ja, helt til denne dag ligger sløret over deres hjerter i hver gang Moseloven blir opplest. Men når de vender om til Herren, blir sløret tatt bort. Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er det frihet. Og alle vi ser med utildekket ansikt Herrens herlighet som i et speil, og blir forvandlet til det sanne bildet, fra herlighet til herlighet. Dette skjer ved Herrens ånd.